For å få til et inkluderende samfunnsliv så trenger vi å ha aktører som idrettslag, som klubber, som foreninger, nærmiljø, organisasjoner som bidrar til å lage arrangement eller ha initiativ eller opplegg eller satsninger som tilgjengelig for alle, og som inkluderende I sin måte å være på, sånn at vi alle kan være med på våre premisser. Derfor, fordi det her engasjementet, fordi den innsatsen så himla viktig for å skape et inkluderende fellesskap, har vi lyst til å belønne noen som gjør det her på en spesielt god måte. Så kjenner du til noen som har et initiativ, som har et opplegg, som har en eller annen aktivitet som spesielt god på inkludering, og som klarer å lage rammer som gjør at alle kan være med, tips oss. Fordi vi har lyst til å belønne dem litt ekstra med et besøk på 20 000 kroner som en inspirasjon og motivasjon og en takk for det arbeidet som legges ned. Og for å få løftet alle sammen som gjør en innsats nettopp for at samfunnet vårt skal være så inkluderende og godt som overhovedet mulig.